Fantastisk start på vloggen, så den skal være ut av fokus og klikke helt. Kommer sjef. Ja, hallo Isen, ja, her ser du 33. Nå er det vloggmest dag igjen. Det er 1. desember, og det er egentlig helt sykt. Det er 1. desember 2018. Hva skjer med det? Det skjønner ikke jeg helt, at vi er kommet så langt i 2018. Og jeg har jo tatt begitt meg ute på vloggmest i det året her også. Så, da får han jo bare gjøre det da. Jeg gleder meg egentlig skikkelig. Det blir en skikkelig gøyal måned, men også en stressende måned, men jeg liker ut stress, så det går vel greit. Jeg føler meg så jævlig at jeg måtte ha kameraet så langt unna som mulig. Men nå så er jeg i Tønsberg, fordi det er lørdag 1. desember, ikke sant? Så da er jeg her. Jeg dro hjem den helgen her, for jeg skulle i en bursdag til en venninne som er i kveld, faktisk. Og så er bestefar også bursdag i dag. Og så var det sånn forskjellig, og så var jeg sånn. Jeg dro hjem. Og det resulterte jo også i at vi glemte å ta med julekalenderen min fra Oslo. Så den ligger i Oslo. Så den får jeg åpne i morgen, på søndag når jeg kommer hjem. Da får jeg åpne 2 uker i morgen kveld. Så det er nydelig. Men nå skal jeg i hvert fall ta meg en dusj, fordi det trengs på veldig mange måter. Og så kan jeg snakkes. Og så kan jeg snakkes, ja. Og så kan vi snakkes når jeg er ferdig i dusjen. Da er jeg ferdig i dusjen. Og planen min i dag er at jeg skal nå snart spise litt frokost. Og så etter det så skal jeg til byen med Andrea, som sikkert noen av dere har sett i noen vlogger på kanalen og litt sånn. Vi skal jobbe litt med skole og sånn, fordi begge har masse greier. Så vi skal sette oss på biblioteket og jobbe der noen timer. Og så tror jeg jeg skal til bestefar for å bare si hei, gratulerer med dagen. Og så skal vi da i bursdag til Maja i kveld, så det er liksom dagens plan. Så dere får jo bare henge med på første dag av vloggen, men det er ikke like spennende som fjorårets, for da var vi på Unge Ferrari og Arif-konsert faktisk i Oslo. Men ikke hver dag kan være en fryd, er det ikke det de sier? Nei, kanskje ikke, vet ikke. Nå er klokka litt over 12, jeg har bare sittet og sett litt på YouTube og sånn. Og nå så skal jeg... nå skal jeg pusse tenner, og så skal jeg dra til byen og møte Andrea. Jeg har selvfølgelig da ikke med noen hårskjelé. Det er det som er verst med å bo i Oslo, men være hjemme i Tønsberg i mange helger. Fordi da er liksom alltid noe jeg ikke har her, og det suger jo. Da var jeg på badet med pappa, da fant jeg et eller annet opplegg her. Så se om vi får ordnet denne hårsituasjonen på en ordentlig måte. Den er jo helt hvit, men det er vel kanskje meningen. Jeg bruker aldri hårskjelé. Men nå så håret så jævlig at nå... Så jeg rett og slett ingen annen uten meg, enn å ty til hårskjellet. Det ble jo helt jævlig, men det får bare være av det. Sånn. Da peiser vi av gårde til Tønsberg by. Det er Norges navle. Altså, jeg jobber litt med matte her, for jeg har rett og slett tentamen på torsdag, og det kommer til å gå kjempebra. Så si hva jeg skal, da. Andrea har jobbet med radioaktiv stråling i naturfag. So fun. Nå fant Andrea et bedre bord, så da flytter vi oss rett og slett bort der. Vi bare tar med alt vi har. Løpet av gårde. Hva stod du med? Kjempelurt. Skal vi se. Det var skikkelig kult setup, liksom. Sånn så sitter jeg her i sånn 2 timer og jobbet, og jeg har fått gjort ferdig en engelsk presentasjon, og fått gjort litt sånn matteoppgaver til mattedamen, så det er helt fantastisk. Så her er engelsk presentasjonen, og så har vi matteoppgavene nede i Word her et eller annet sted, så ja. Så nå så skal vi snart dra og spise noe lunsj, egentlig. Fordi, eller middag, eller hva det blir for noe. Jeg er dritsulten. Jeg har skikkelig julestemning nå. Så det. Jeg sier bare at nå har du også kommet. Å, ja. So now we're here. Vibing.
yoga. Hei. Hei. Nå så er vi på farmasøret, jeg og Isabel, og så skal de andre til Maja og gjøre det samt til bursdagen. Jeg har ikke mye bytte der, for min er mye tingere din. Ja, det er skjønt. Og jeg er sykt sulten, så vi skal gå på meny nå, og så skal vi kjøpe litt lunsjkaker, deilige. Og så ser vi litt hva vi gjør. Vi har liksom noen timer å slå ihjel før bursdagen, så da ser vi litt hva vi velger å bruke de timene på. Hi guys, we are now on the bus station. Yes. And now we're gonna go to the to my home. To his home. Og spise lunsjkaker. Ja, jeg har kjøpt litt sånne lunsjkaker på meny. Det er deilig. Nå så er vi hjemme fra byen, og vi har egentlig vært hjemme noen en time eller noe. Vi har bare ligget her i senga og slappet av, og sett på litt YouTube-videoer og sånn. Og nå driver vi og gjør oss klare til bursdag. Jeg vet ikke hva du skal ha på meg, altså, men jeg får finne et eller annet. Det er liksom litt sånn redusert av hva ting. Jeg har ikke med så mye klær frem og tilbake til Oslo, liksom, så det er liksom litt sånn redusert hvor mye jeg har med meg. Men vi får jo prøve å lage et bursdagsatvitt ut av det jeg har, egentlig. Nå skal vi dra i bursdagen til Maja. Are you ready, Isabel? Ja. Yeah. Yes. Du kan få lov til å leie på hvordan vi ser det. Nei. Fail. Ja, det tror jeg. Det er jo gærmen, den. Så ikke var det enkelt? Nei. Altså, det er jo gærmen. Men det er jo bra. Hva sier du? Han er sånn, å, fy, skjønner du på meg. Røyknappen? Nei. Jeg blir så flau, liksom. Så nå så er vi i bursdagen til Maja, og vi driver og er litt rundt omkring. Livet leker. Klokka er sånn 9. Kan du lyse på meg? Flash me! Kan du lyse på meg? Jeg løper jo ikke, så det er veldig greit. La meg flashe meg selv. Flashe meg selv. Hey you guys, nå er vi out in the woods. Jeg håper ikke det. Vi er på vei hjem. Jeg lyser jo så hardt som... Ok, Isabel, I'm sorry for that. Vi er altså på vei hjem fra bursdagen til Maja nå. Vi skal ta bussen. Så ja, vi skal hjem nå, skal Isabel sove hos meg, så skal vi bare chille. Så ja, jeg er veldig sliten, så... Oh my god, nå ser jeg sykt bra ut. Så nå... Det regner, så det er jo veldig nydelig. Jeg tror ikke vi kommer til å rekke den bussen her, men vi prøver å bli det beste. Det er jo 8 minutter siden går, så det går fint. Jeg løper ikke. Nei, ikke heller. Ingen av oss løper, så det er veldig greit. Men ja, vi skal hvertfall hjem nå. Vi rekker det, det er sånn 3 minutter siden kommer, og vi er her. Ja. Og den fokusen er jo helt krise, så det er... Ja, da driter vi i det. Stopp! Takk for det. Oi, herregud, ikke kjør på meg da, vær så snill. Funker det ikke da? Neida. Kan du fortelle meg hvorfor du ikke funker? Kan du gjøre mindre det? Mindre? Trykk på den. Trykk på den. Voksen. Vent, trykk på billetter. Funker det ikke nå da? Nei. Ja, bare sand. Bruk sand. Åja. Trying to walk the catwalk girl. Where's the runway?
Og der var vi godt planta i senga, rett og slett. Nå skal vi legge oss, klokka er snart 12. Det er ikke liten, så nå skal vi legge oss. Håper dere likte dag 1 av Vlogmas. Så skjedde det liksom ikke noe spes i dag, men jeg prøvde å ta dere med på det som skjedde, rett og slett. Nå kommer jeg sterkere tilbake i morgen, eller egentlig ikke, for det er søndag i morgen. Så det kan egentlig bli rævkjedelig. Men det håper dere gleder dere for det. Så snakkes vi til en ny vlog tomorrow. Like and subscribe, bye! I'm so lost.